Skål. Jeg mener, god aften. God morgen. Velkommen til bors. Til vars. Her til gårs. Hos vars. Skål. Grå? Ja. Grå? Ja, litt ved tinningene, kanskje. Jeg er grå. Ja, men det er bare kledelig, det, min herre. Jeg er doktor grå. Ja, men det går nok over. Er det doktor grå? Ja, unnskyld. Velkommen skal det være, doktor grå. Hvor har jeg dem hen, da? Nei, har de meg noen steder? Ja, her er mine analer her, altså. Og doktor Grå har hatt en behagelig reise. Har jeg det? Nei, har de det? Nei. Nei. Nei, disse bussene er jo ikke mors beste barn. Ja, det kan ikke jeg uttale meg om, for jeg er ikke barnelege. Snu dem, er de snill. Og så hit igjen. Jeg ville bare se om de var like langt på begge sider. Og var jeg det? Ja. Takk. Hvor er de mitt værelse? Ja, det er oppe. I andre etasje. Det sitter fast i veggen, det vet jeg. Ja, unnskyld. Vi hadde tenkt å legge dem på nummer 19. Hvem er vi som hadde tenkt å legge meg? Nei da, vi har reservert nummer 19 for doktor Grå. Det er simpelthen en gammel reserve. Vil de være elskerige å fylle ut den der? Ja. Og kan jeg få et frimerke? Nei. Ja, jeg skal få lov å presentere herrene. Det er skuespiller Winter, det er doktor Grå. Og hva slags skuespiller? Og hva slags doktor? Psykiater. Si A. A? Nei, A som i alkohol. Som lege. Se at de trenger en drink. Skal vi gå ned i barn? Storartet! Jeg tror de kommer til å bli min livlege. Vær forsiktig, gutt. Det er verdifulle saker. Det er kanskje doktorens instrumenter? Nei, medisiner. Hvordan er det du står og fumler der, Rudolf? Kan du ikke løfte en koffert engang, det er sånn skal du gjøre? Så, er du klar? Ja.